Nå skal det handle om et litt følsomt tema her, men vi vel ikke redde for å snakke om det som vanskelig, vi det? Nei, bra. SSB, altså Statistisk sentralbyrå, de har laget en rapport som viser hva norskfødte barn av innvandrere tjener. Folk som født I Norge det snakk om her, men som nå I 30-årene og har foreldre som ikke fra Norge. Og vi skal nå se på hvem av disse som tjener mest og hvem som tjener minst. dere klare? Ja. Ok. Vi skal se på da barn av foreldre fra følgende land. Det barn av foreldre fra Chile, Danmark, Filippinene, India, Kroatia, Makedonia, Marokko, Pakistan, Polen, Sri Lanka, Sverige, Tyrkia og Vietnam. Og vi skal nå sammenligne medianinntekten mellom barna til disse innvandrerne. Og rangere dem etter hva de tjener, så ser vi hva den midterste I rangen tjener. Da får vi medianinntekt. Og fordelen at hvis du har et utskudd her som tjener 40 milliarder, så skal ikke den trekke liksom gjennomsnittet opp til over alle de andre. Det blir feil, så median liksom... Medianinntekten for 30-åringer født av norske foreldre. Hvor mye tror du det cirka? Hvor mye den inntekten som liksom midt på treet? 385. Ja, altså medianinntekten for 30-åringer født av norske foreldre 490 000 kroner. Det var veldig nært, Knut. Så blir jo da... Så barn av hvilken innvandrergruppe har høyest medianinntekt? Av disse her. Et godt sted å starte jo hvilke innvandrergrupper det vi legger igjen mest penger hos. Ja. Og da går jo tankene mine til nord og til polakkene dine, Knut. Østeuropeisk arbeidskraft. Ja. Ja, men der det ikke rapportert inn til myndighetene, altså skattemyndighetene, så det er ikke riktig. Vi enige om det, er ikke riktig snitt. Nei. Faktisk. Det ikke med I undersøkelsen. Men det har blitt mer hvitt arbeid også blant håndverkere fra Østeuropa, ikke det? Nei. altså, jeg vet at pakistanere veldig glad I veldig dyre biler. Så sånn sett så tenker jeg at kanskje de enten så sparer de veldig lang tid før de kjøper seg en bil, eller så tjener de veldig mye penger. Ja. Så det kan jo være at det det da. Skal vi gå for det? Vi går for det, vi. Ja, barn av pakistanere gjør det som tjener mest I medianinntekt. Og dere? Vi går for Ukraina. Ja, vi skal nok til Østeuropa. ja, så vi... Men Ukraina ikke med her! Nei, og da har vi et kjempeproblem. For... Da går vi for Polen. Vi går for Polen. Se da, norskfødte med innvandrerforeldre med høyest medianinntekt Det ganske spennende dette her, egentlig. Det Se på inderne! Det med Chirag I Carpe Diem? Han med der? For han drar opp snittet. 553 000 kroner mer enn 30-åringer med norske foreldre. Ser det ligger ganske høyt. Hvorfor det sånn, Himanshu Gulati, du født I Norge, men har foreldre som født I India. Du I denne gruppa her. Hva grunnen til at barna av indiske innvandrere gjør det såpass godt? Jeg tror det kanskje to ting som slår inn her. Det ene kanskje Darwins teorier. For når man kommer fra et land med over en milliard mennesker, så det rett og slett survival of the fittest og konkurranseinstinkt som gjelder, hvis man skal klare seg. Og det er tøffe folk som har blitt herdet I det tøffe indiske samfunnet. Mye konkurranse hvis man skal klare seg, men det andre jo åpenbart kultur. Verdier, det at utdanning en viktig del av oppdragelsen. Og I India så jo karma en viktig del av kulturen. Det man sår, det høster man. Ingenting gratis. Så indre tenker hvis noen gjør dårlig? Dårlig karma. Ja, skal man få til noe, så må man også stå på og jobbe hardt selv. Altså, snakker du hindi? Ja. Finnes ordet avspasering på hindi? Det gjør det helt sikkert, men det har ikke jeg lært. Nei, okay. La oss se litt på kvinnene da. Hvor mange prosent av kvinner I 30-årene født av norske foreldre jobber og tjener egne penger, tror dere? Jeg håper at det alle. Bare si det med en gang. Alle kvinner I 30-årene jobber? Ja, det håper jeg. Bare kom med et tall. 100%. Tenker alle. Ja, men jeg tenker, jeg kjenner om 100 som jobber I den aldersgruppa. 110 da. De går. 110%. Ja, 10%. Jeg blir alt. Ja, jeg gir alt ordentlig altså, til. Jeg sier 150. Jeg 91% av kvinner I 30-årene, født av norske foreldre, jobber og tjener egne penger. Men hvis vi ser da på norskfødte kvinner med innvandrerforeldre, I hvilken gruppe det flest kvinner som jobber? Av disse her? En av mine favorittrestauranger en vietnamesisk restaurant, og det veldig hyggelig å være der, for der det for det første veldig, veldig mange kvinner som jobber, og så det som aldri... Det liker du?
Jeg liker kvinner som jobber, det liker jeg. I alle generasjoner? I alle generasjoner. Ja. Så det er både, det er liksom, det er liksom gjennomsnittsmedian kvinnealder, og så er det alt for sånn ung liksom, barn som er der, og så er det bestemor, og alle sitter der og jobber og henger og prater, og folk kommer innom. Ja. Så jeg gjetter på at Vietnam er et bra representert. Basert på restaurantresearch? Ja. Jeg prøver å se gjennom lista og oversikten over landet, og finne okay, hva slags type restaurant er det verdt på. Svensk restaurant. Blant kvinner som er født av utenlandske foreldre, er det flest barn av... Ja, det er helt høyre, så er det Vietnam. Det er helt riktig, Mikkel. Det var veldig bra. 95% jobber. Flott. Det ser du. Ja. Stol på det du ser når du er ute og spiser. Jeg skal stole på det jeg ser. Men Sara, du har foreldre fra Vietnam. Hvorfor tror du det er så mange vietnamesiske kvinner som jobber? I Vietnam så er det en kultur å gi tilbake gjerne, og det er en kollektivistisk kultur. Hvor man tar vare på hverandre, og da må man gjerne kunne bidra også. For eksempel så har mine foreldre oppdratt meg i mange, mange år, og forsørget meg og tatt vare på meg, og jeg ønsker da å gi tilbake når de blir eldre. Og da må jeg ha en økonomi til å kunne gjøre det. Og ja, kunne da... Gir du penger til moren og faren din? Per dags dato, nei. Det gjør jeg ikke. Takk for at dere kom, Sara og Himanshu, og forklarte oss om hvordan det henger sammen. Lykke til videre, begge to. Thank you.